Når vi nå skal jobbe med kostnadsforløpet, så er det tre ting vi trenger å kunne til å begynne med, og det er å fylle ut en kostnadstabell. Vi må vise kostnadsforløpet i et enhetsdiagram, så enhetskostnadene må vi vise i et diagram, og så må vi kunne markere kostnadsoptimum i det diagrammet, rett og slett hvor gjennomsnittskostnaden, sum enhetskostnader, er lavest. Vi begynner med å fylle ut tabellen. Og her, det vi har fått oppgitt, er sum totale kostnader ved ulike nivåer. Så ved 0 enheter så er kostnadene våre 8000, og ved 100 enheter 12400. Et spørsmål som er sentralt nå er jo, hvor store er de faste kostnadene våre? Altså de som er like uansett mengde. Ja, vi vet jo det at variable kostnader, det er jo null ved 0 enheter. Så ergo, alle kostnadene ved 0 enheter, de må da være faste. Og det hjelper oss videre når vi nå skal gå videre på å fylle ut variable totale kostnader. Ja, vi vet de er null ved 0 enheter. Ved 100 enheter, så blir jo de da sum totale kostnader på 12400, minus de faste kostnadene på 8000. Og på 200 enheter så blir det de 14400 sum totale kostnader minus de faste kostnadene. Og sånt fortsetter en nedover for de ulike nivåene. Etter å ha fylt ut sum totale kostnader og variable totale kostnader, så synes jeg det er gunstig å begynne med sum enhetskostnader, eller gjennomsnittskostnader, om man ønsker å bruke det begrepet. Og det som man gjør da, er rett og slett å ta sum totale kostnader, altså de totale kostnadene, og dele på antallet. Og det gjør man for de ulike mengdenivåene. Så for eksempel ved 100 enheter så har en jo kostnader på 12400, ja så per enhet så er det jo da 124 kroner. Sum enhetskostnad, gjennomsnittskostnad, 124. Ved 200 enheter, ja så tar en, hvor store kostnadene da? Jo 14400, deler det på 200. Og sånt fortsetter en gjennom tabellen. Det neste en kan ta er jo variable enhetskostnader. De gjøres på samme måte, bare at det da kun er de variable totale kostnadene en tar med. En tar ikke med de faste. Så vi tar variable totale kostnader her borte og deler på mengden for de ulike nivåene. Så første her er jo da 4400 er de variable totale kostnadene og deler på 100 og finner 44. For neste enhet er det jo 6400 de totale variable og deler på 200 der. Og sånt fortsetter vi hele veien gjennom. Da kan vi begynne på differansekostnaden, DK. Og det som man tenker seg der er rett og slett, ja, kostnadene mine. Hvor mye stiger de fra ett nivå til et annet nivå? Så først ser vi fra nivået 0 enheter opp til 100. Hvor mye har kostnadene mine steget i det intervallet der? Jo, det har jo steget fra 8000 til 12400, altså 4400 kroner. I det neste intervallet, fra 100 til 200 enheter, hvor mye stiger kostnadene der? Jo, de stiger med 2000. Fra 12400 til 14400. Så husk, det kun kostnadsøkningen i intervallet en skal ta, ikke helt fra 0 enheter. Det er intervallet som er det aktuelle. Og det gjør vi for alle mengdeøkningene. Fra 200 til 300 ser vi at 3000 økte kostnadene. Den siste vi fyller ut er differanseenhetskostnaden. Og det er rett og slett differansekostnaden delt på mengden i intervallet. Ja, hva vil det si? Jo, det vil si fra 0 og opp til 100. Det var det som var intervallet her. Ja, hvor mye er det? Hvor mye er mengden der? Jo, det er jo 100. Så vi må ta differansekostnaden og dele på 100 enheter.
Så ved den første så er det jo likt som VK og SEK, måten å finne det ut på. Men når vi går til neste, da tar vi ikke å dele på 200, men 100 enheter, fordi mengden stiger kun med 100 enheter. Så vi tar altså differansekostnaden og ser, den er 2000. Ja, hvor mye har mengden steget da? Jo, den steg med 100. Da tar vi 2000 og deler på 100, så i snitt per enhet så er det 20. Og det gjør vi for de resterende intervallene nå, og tabellen er da ferdig utfylt. Når vi da skal gå over til å tegne dette her i et enhetsdiagram, da er det første vi må ta stilling til, hvordan skal enhetsdiagrammet se ut? Og her er det viktig å velge rett nivå på aksene. Mengden, den har vi jo her borte, og så er det kostnader per enhet til de tallene her som skal tegnes inn. På x-aksen, den vannrette aksen, så har vi mengden. Og da er det jo naturlig å ha 100 i mellomrom og ta fra 0 til 700 eller 600. Når vi skal ta y-aksen, altså kroner, så må vi gå inn i kostnadene per enhet og se hvor er det største tallet. Jo, det var DEK her for 550 enheter, som var 150. Så da må vi i alle fall ha at y-aksen er opp til 150. Da er vi klar til å tegne, og vi begynner å tegne SEK. Det første vi gjør er rett og slett å tegne inn de ulike punktene. Så den første er jo mengde på 100. Ja, da tegner vi inn det, og da var det 124, og vi ser at der har vi fått tegnet inn et punkt. Og så tegner vi inn alle punktene på den måten der. Og når det er gjort, så trekker vi en linje. Da har vi fått en oversikt over sum enhetskostnader. Den neste er variable enhetskostnader, og den ligger jo naturlig nok lavere. For de faste enhetskostnadene ligger jo mellom her. Og vi gjør det på samme måten. For 100 enheter, så ser vi, går vi opp til 44. Hvorfor det? Jo, fordi 100 enheter, da var de variable enhetskostnadene 44. Og så trekker vi en strek. Den siste som må med i tabellen er DEK. Og det som er viktig å passe på her, det er at det er differansenhetskostnaden er jo for differansen, så man må tegne den av midt mellom mengde enhetene. Så midt mellom 0 og 100 må den første tegnes av, altså på 50. Så på 50 enheter så tegner man av 44, et punkt der. Og så neste blir det på 150, der skal 20. Så det her 150 til 20, og så videre. Og så tar vi og trekker en linje gjennom de punktene, og vi har fått tegnet inn differanseenhetskostnaden. Og så, når vi har tegnet disse kurvene, så er det jo et punkt som vi kan være interessert i, nemlig hvor har vi lavest gjennomsnittskostnad? Hvor er sum enhetskostnader lavest? Jo, det er der DEK krysser SEK. I det punktet her. Og det ser vi hvis vi leser av at det er på ca. 360 enheter, og der er gjennomsnittskostnaden vår 56 kroner.